du som ivast tunna frelsu. Eller ivast det for å halda seg der. Hvis du ivast. Lydde trygt og fast opp i Jesu hendur. Lydde trygt og fast opp i hans fullgjørda versk. Det heldur. Særst han gjør det for jokkon. Han gjør det for te og for meg. Vi endurløst og vaskai og kjept. Til vi hans blau, men til vi trygg var hans blau at det vil løst ut om han iver okkon. Og det som tar hender til at vi vil sprinkla i, vi vil aslett vi hans blaue, for det Petrus brev 8 sier det, eller 8 tror jeg. Aslett. Og så ser man bare til vi Mosebøkene, så stendte det at Aaron og siner hans finko blau av lydalig som lampe og sitt høyre øyra, høyre tommel og høyre stauretå. Øyra taler om tunna tankaver, tommelen taler om tunna gjerer, og stauretåen taler om tunna vandring, tunna gongt, hver du er, og så videre. Det dekkar alt. Sinne, gjerene og vandringene. Vi sprinkla i til avslett vi Jesu blaue, tar vi tryggva du. Så det øyneste du skal gjøre til å tryggva du at Jesus døye for just det. Ja, men var det ikke det som han kom til? At døye for okkon? Du ikke øyne av okkon? Så du, nu hjelper det at sørge at det var just for det. Og hvor for det? Til at du har bruk for det. Til at du klarer ikke å frelse det selv. Så er du inkluderer over. Og du først lov du vil høre det og tryggva det. Trygg kommer vi høyre, og at høyre kommer vi Guds åre. Nå kunngjør det noe ting her. Jesus tjekk inn ut av høylige steg i himne, ikke vi blånen av bokken og kalven, men vi sånn egna blå i øynene for fjallar, og vann noen evige låsen. Evige låsen. Vi trygg var at her, og vi har talt av fram, og i trunni at her, så det tøyt. Og det ikke bare at her, det ikke bare at ting og en hending, men det av Jesus. Hans blå er jo av honom. Det vi trygg av Jesus Krist av Nazaret. Son Guds, godkommende kjøte, menneskesåneren og soner Guds i øyne pakka. Han som var giden av heilige andanen. Døy av krossen var gjerraver og 3 der stod opp fra deion og var litt opp til himmels. Av olivenfjallen og skal brått stå nyer etter av olivenfjallet til han. Just, så nå har vi så spesifiserer vi hvem vi tar seg om og hva vi tryggva han. Hva vi tryggva? Og vi tryggva det. Vi vil ikke bare si det, men nei, det er alt akkurat anlitt. Da du husker om til at du skal standa framfor Gud, så ikke hitje på det sjølvan til her er ikke for noe godt å sutja. Hikke på Jesus og bære han. Så øyla kjøtt, og som kommer sjølvan tar i side, så husker jeg hva har vi gjørst, hvordan vi har som. Det er en fettla. Det er imot til hva du først at du fyrer til et arbeid, men det om at være fjaldur og rønnsavur og gautigen, så er det bare til trus du fullt og fast øyne og aløyne av Jesu versk for det. Og til Jerry, han er min, og jeg er hansara. Og jeg vil vise til at her, dette måste øyne heva, hikk og lampe.
Lika som ut i øyemørsen, ta i der var biten av slangen, God ber Moses gjøre seg en høyk orm og kåren og en stong, og litt han opp i øyemørsene. Og hvert han som la, herfra som han la biten, og da han hukte på kåpararmen. Han levde, døg ikke. De som ikke hukte, de døg. Så stendet seg Johannes 3 fra 14, og øns og Moses hev jeg opp ormen, eller høgormen i øyemørsene. Således skal menneskesånne være hev jeg opp, til dess at hver som helst tror han ikke skal glætast, men er avutverande liv. Til så elsker jeg god høymen, at han gav sin øngittna son, til dess at hver som helst tror han ikke skulle glætast, men er avutverande liv. Øns som Moses hev jeg opp ormen, således var menneskesånne hev jeg opp til han var neldra krossen, og krossen var litt opp, og i andan, det er ikke vi at bøyne etter en krucifikse. Det er ikke her vi er. Vi er ikke katolikker. Vi er protestantisk, andlig folk, tryggvande, sånn. Og vi i andan vita til, ute av Golgata og Jerusalem, år 32. 7. april. Her var Guds sonur neldre en kross, og krossen var litt opp, og han hekk her i blødde, og han sier det er fullgjørst. Og oppfylte vi alle som løyve 332 profetier i Gamla testamentet. Først at det øyneste profetiet ble oppfylt, utan de som er framtøyerlig, ikke er oppfylt enn. De var øyne oppfylt, brått. Og dette var alt for meg. Da han sier til fullgjørst, ta kjøpte han med. Og så sier du takk, og trøst du. Og du sier takk, og atter takk, og atter takk, og trøst du, og trøst du, og trøst du. Og leser Guds ord, og styrker det, og kjenner til at her. Og om du svært veikur, men vil trykva det, og trøst du, så er det tøyt. Så er det tøyt. Og er du veikur, så blir du herren styrker det, og han styrker det. Det er det som jeg vil lykke djeva der nå. At løyde sinter, ja? At løyde sinter. Johannes 3:14. Og en som Moses litt opp armen i øyemørsene, enn ta så løy som av menneskene vil litt opp, at hver som helst du tror han ikke skulle glætast, men han var av et liv. Til at så elsker jeg god høymen at han gav sin øngittna son, til tess at hver som helst du tror han ikke skulle glætast, men han var av et værende liv. Rom 3, 23, til at alle har synda og er kommet til kors av Guds stort, og være rattvusgjørter utan virle. Utan virle, til å si, han ikke gjalda fyrir det. Til utan virle. Til avkjøpes. Av nøye hansara, og jøkken enderløysingsna som er ui Kristi Jesus. Han hever god sett fram at være en firebøting for okra sint, okra miskjører. Men så stendet det, og jøkken trygg var blau hansara. Du måste trygg var blau hansara. Men Jesus er setter fram til å være en firebøting for okra sinter. 4 Peter 8. Peter, en apostel Jesu Krist, til de fremmande som er spjatter ut i kjøkken Pontus, Galatio, Kappadokio, Asio og Bitynio. Utvalgte etter firevidan Guds fægers, og i kjøkken halkan av andanon til lydnes og asletting av blaue Jesu Krist. Vi tar aslett vi hansara blaue. Halleluja. Gotta. Hansara blau talar og okkon, ta talar og okkon. Hebreabrev 11. Om Moses, vers 28. Vi trygg helt han omleipe, påskalampe,
Og avslettingen av blaue. Der slakt av påskalom og der slett og blaue av dorastavner. At ikke han som øydinnar frumborne skulle nema tøyr. Så for deg hans åndel rundt, og han øydinnar frumborne til Egypten, men han nem ikke tøyr her som blaue var rutt av, eller avslett av. Således Jesu blau slett av okkon, og vid vera spart. Ta Guds dømur kjemur. Hebreabrev 12:24, og til Jesus, mittlengång mann hins nudja sottmala, og til avslettingar blaue, som talar betre ting enn det av Abele. Det minnast at blaue av Abele, Kain drepp Abele, og Gud sier hans blau røpte fra hjørene. Og Gud måtte ut inna døm ivet det, så han dømte Kain. Sette merke av han gjør det han frileisan, så hver som helst du sa han kunne drepa han. Og Jesu blau, som slett åkken, ta løs ut her i 4 Peter 8, 3 Janne, ta talar, hva talar det om? Ta talar om Jesu rettvisa syndafria liv. Og ta talar betre, kraftigare. Lika som blau Abels talar, så talar Jesu blau betre. Det vil si, tog i øysene, møyra, kraftig, høyres betre, ja. Og betre ting. Det vil si, ta oppviar, og roddar ut, slettar ut dømen, slettar ut syndena. Tog jeg vid, først og fremst tog jeg videre vaska i vittui. Vi vaska i, vi som i hånden. Hebreabrev 12, 19. Ta i vittui nu, brøver, hava dirvi a genga inn og hitt heiligasta. Vi så blaue. Vi nudjon og livande vegi, som han hever innvoja fyrir okkon, og jøknum forhengje, det vil sija, han ser kjøtt. Han gav seg kjøtt, og ta i til skratnei, eller bla stundje og blødde. Ta i hans røver til fullgjør, ta skratnei forhengje tempelen, så må tog. Kvært lyste god feir, at det offre som var gjørt ut av Golgata krosset til var fullkomme, øyne for atler. Ja, og her var en høvesprest i Guds huset, ta let dem okken komma nær vi sonnen hjärsta og i fotlare troar vissu. Fotlare troar vissu vid ivast ikkje. Vi tar at vi har okkara hjørstu avstøkt. Hjørstu avstøkt. Hva er avstøkt? Avslett. Fra øndare samvisko. Vi kvarjon vi Jesu blaue. Samviskan røyn. Tan ringa samviskan, hon er borstru. Og okra likam tvi ved røyne vattne. Let okken halda fast ved jottingen av okra trygg, utan vaklan, til at han er tryggvur som 4-8 i. Han er tryggvur som hever lova 4-8. Hebreabrev 9, fra 11. Men ta i Kristus var komen som høvesprester av kommande gavun tingon, vi er en miklare og fullkomnare tabernakle, ikkje gjørst vi hånden, det vil sija, ikkje av som bygninge, og helde vi blaunen av gøyten og kolvun, men vi søgnen egna blaue gjekk han ta inn øynafyr, og i det høyligste eie. Hevande vunne evige endurløsjen fyri okkon. Til at blaue av tarven av gøyten og øskunar av kvuju som slett av hinnar eurøyno, halgar til skurganen av kjøtnen, hvor mykje møyra skal ta blau Krists, som i djøgn evige andan offra i seg sjálvan, utan blett. Han offra i seg sjálvan utan blett, og han var syndafrøyer. Han offra i seg sjálvan utan blett til Guds, rønska til gera samvisko, fra deion verskon til at tjene hinn livande gode. Vi færre at tjene hinn livande gode, men til tog at vi rønsa i. Vi okra samvisko er rønsa fra deion verskon, vi ganger ikke og gjør religiøs versk for å vinne takka til gode til deg versk. Men tar vi skilja blausoffer Krist og fullkomna sottmala og testamentet han har gjørst, så vil samviskan røynsa og vi tjener gode fra en røynare samvisko, og til
sånn versk vi tar gjerne, til tar det Guds versk ui okkon, til hans versk som er vunnet fram ui okkon ta. Jesus signe til. Amen.